Litt kort om Word. Jeg regner med de fleste har brukt det før, men vi finner det også på startmenyen eller ved å søke her. Vi åpner et dokument. Og så lagrer vi det først der vi skal ha det. Du bør huske på å lagre det på M-disken om du bruker eksternt skrivebord. I Word så har vi også et bånd med fana. Vi har statuslinje. Og her har vi visningsmåter, lesemodus, utskriftoppsett. Vi kan endre størrelse. Vi har også hvor mange sider vi har skrevet, hvor mange ord, hvor språk, altså rettespråket. Og hvis jeg begynner å skrive, så kommer det der opp. Hvis det står en hake der, så er det ingen korrekturfeil. Kommer det et kryss der, så har du en skrivefeil. Hvis du skal lagre dokumentet når du holder på, så kan du trykke Ctrl S, fil og lagre. Du kan også angre med Ctrl Z og Y, kopiere og lime inn med Ctrl CV, eventuelt markere, høyreklikk, lime inn. Og samtidig så har vi en linjal. Det viser hvor margen i dokumentet går hen. Inn på fil så kan vi lage, vi kan også skrive ut. Vi kan åpne nytt dokument fra mal. Vi finner også nylige dokument som vi har jobbet med noe tidligere. Likens med de andre så har vi alternativ. Hvis de vil endre språk, for eksempel. Hvis de vil tilpasse det båndet oppå der, akkurat sånn som vi hadde i Excel. Og når vi skal lukke, så er det fil og lukk eller kryss ut. Og nå har jeg jo lagret, eller skrevet noe siden jeg lagret det sist, og da får vi opp spørsmålet om vi vil lagre.